hjertelig velkommen til dagens Syng med oss. Vi skal synge masse I dag, og vi får besøk av en herlig dame. Men aller først så må vi ta kjenningsmelodien vår, Those Were the Days. Once upon a time there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hours and think of all the great things we would do. Those were the days, my friend. We thought they never end. We sing and dance forever and a day. We live the life we choose. We fight and never lose, 'cause we were young and sure to have our way. La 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 la. Those were the days. Oh yes, those were the days. For en gjeng! Herlig publikum. Vi heldige, altså. Og når vi har et så fint publikum, så synes jeg den neste sangen passer kjempefint. Fordi vi skal ta en svensk folkesang som kanskje nesten mer populær I Norge enn I Sverige. Og den handler om noe så fint som vennskap. Hvem kan segle? Vem kan segla förutan vind? Vem kan ro utan år? Vem kan skiljas från vänens synd utan att fälla tårar?
Tusen takk. Dagens gjest en dame med mange jern I ilden. Hun levende engasjert I bygda si og folket som bor der. Og hun var en av ildsjelene bak jul på Vea. Denne jenta et herlig rivjern og en strålende sanger. Ta godt imot Hibbi Mannes. Så kjekt å ha deg her. Så kjekt å være her. Jeg tenker sånn, dette har vi ikke fått til på VEA, så dette må vi jo få til på VEA, tenker jeg. Dette blir det neste. Da blir det allsang på VEA. Allsang uten grenser, tenker jeg. Vi går på. Mm. Det vil jeg tro. Det fantastisk, altså. Så flinke dere å synge. Ja, det det. Nei, det spørs om de like god på VEA, altså. Ja. Du vet hva Hanne har sagt. Ja, de har nok I drikkevattnet på VEA, har Hanne Krog sagt. Så ja. Vi sliter litt med å konkurrere. Vi tror jo på Hanne. Du, Hibbi, du er virkelig opptatt av heimbygda di. Ja. VEA og folka som bor der. Hva på en måte drivkraften din til at du setter I gang så mange prosjekter? Ikke riktige, som mannen sier. Men nei, jeg tenker det vel sikkert litt uansett hvor jeg hadde blitt plantet, så tenker jeg at jeg har en kjærlighet for folk, og det jo rett og slett pur egoisme, for at jo mer jeg gir, jo mer får jeg tilbake. Og jeg ser jo at jeg trenger kjærlighet, for å si det rett og slett sånn klisjé. All we need is love. Så derfor gir vi det videre. Jeg tenker at vi trenger deg. Ja. Nei, men det var fint. Jeg tenker at jeg trenger deg. I tillegg til at du en ildsjel som setter I gang ting. Ja. Så musikk også en veldig stor del av livet ditt. Ja. Og hvor? Var det I bedehuset du fant musikken og fant ut at du kunne synge? Tenkte nok at musikken fikk blomstre på bedehuset. Min far var søndagsskolelærer, men jeg fikk nok musikken inn via min far da. For eksempel, Hvem kan segle? Den lærte jeg meg på gitar. Og jeg begynte å grine. For det jo en sånn moll-sang. Så han spiller på sånne litt sånn triste strenger, så jeg begynte å grine lenge før jeg forstod hva han handler om. Så den var jeg med og sång tostemte med min far. Så jeg tror nok det en pappa som har introdusert musikken. Og apropos musikk, så har du velt en sang av The Beatles. Mm. En sang som heter Imagine. Ja. Hva tanken bak? Nei, det var ikke så mye annen tanke eller at jeg syntes han var fin, men så setter jeg meg ned til å øve. Mm. Og så handler det jo om at vi får en bedre verden og tenk på hvis vi ikke hadde landegrenser og nå kommer jo verden inn I nyhetsbildet og jeg blir fort rørt av det, vi må ikke snakke så mye om det for at det passte utrolig godt med den sangen, synes jeg da nå Det tror jeg også, vær så god Hibbi og Imagine Dere bli med og synge. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. No hell below us. Above us only sky.
Heldigvis kommer Hibbi tilbake litt senere I programmet. Nå skal jeg få to jenter opp på scenen. De går I 5. klasse på Solvang skole, og de skal være med meg og synge en sang. Alf Prøysen kjent for så mange flotte viser. Den sangen vi skal ta nå, den kåret til den absolutte favoritten. Og det den sangen som blir mest brukt på barneskolen. Derfor passer det så utrolig godt at Kaja og Cornelia vil være med meg og synge «Du skal få en dag». I morgen.
Vi nærmer oss slutten på dagens program, men da må jeg jo få inn Hibbi igjen. Du der? Du ikke gått hjem, det var godt. Hvordan var ditt forhold til Abba når du vokste opp? Du, jeg må bare si at jeg vokste i en sånn herlig himmel, at vi hadde, han pappa hørte på Jim Reeves og kristen musikk. Det var liksom det. Så jeg lurte meg til tante Kari og onkel Harald for å høre på Olivia Newton-John og Abba. Rett og slett verslige musikk. Ned på Sevik måtte jeg der. Mm. Men var du Agnete eller Annie Frid? Ja, jeg Agnete. Sånt var det. Du Agnete. Så da må du være hun andre. Jeg hun andre, ja. Jeg ville alltid ha sånn rett, fint hår. Ja. Og det ser du jeg har fått. Ja, det ordnet seg det. Mm. Men før vi tar den siste sangen, så må jeg bare si tusen takk til dere strålende publikum. Vi kunne ikke hatt et bedre publikum enn dere. Og vi har et band. Jeg synes nesten de må få en egen applaus, for de spiller så fint. Takk til bandet vårt. Og ikke minst du som sitter hjemme. Takk for at du med oss. Vær med oss også i neste program av Syng med oss. Og mest av alt, takk for musikken. Nothing special, in fact, I'm a bit of a bore. If I tell a joke, you probably heard it before. But I have a talent, a wonderful thing, 'cause everyone listens when I start to sing. I'm so grateful and proud. All I want is to sing it out loud.
så jeg vil ikke hive, vet du. Ingen som vil hive. For et publikum!